Fordi at det var utsolgt. Så de er i gang å trykke nå. Og det blir ferdig. Om det ikke blir ferdig i dag, så blir det nok ferdig sannsynligvis det i morgen. Og da har vi alt klart til torsdag, da vi skal til å si virkelig begynne. Så i mellomtiden så kan dere også følge med på nett. Laste det ned og ha det på nettbrett eller PC-en deres. Men som sagt, det blir ferdig i løpet av morgendagen. Så alt blir klart til torsdagstimen. Da går vi på side 17 i kompendiet på dem av dere som har det da, enten i papirform eller på PC eller nettbrett. Der vi skal si noe om den åpne kursplattformen himoldex.no. Og bare slik at vi får en liten feeling. Opp med han alle som aldri har logget seg, eller aldri vært på himoldex.no. Aldri har vært der på den siden. Ok, ja, det er en del. Så da antar jeg, later jeg som om ingen vet hva det her dreier seg om, og da sier litt hva det her er for noe. Himoldex.no med den X-en der, det er en åpen kursplattform. Åpen, det betyr at dere kan bare bruke den uten pålogging, uten passord og uten brukernavn. Alt ligger helt åpent. Og her finner vi da komplett kursmateriell for utvalgte kurs, altså da mener jeg i PowerPointa. Vi finner kompendium da i vårt tilfelle, formelsamling etter hvert, øvinger, løsningsforslag og alt annet. Kursmateriell finnes da i de kursene. Helt åpen. Dermed er notatet fra forelesning, kompendium, øvingsoppgaver, løsningsforslag og annet kursmateriell åpen for alle, og det er gratis. Alt det elektroniske der i PDF-form som regel eller PowerPointa, alt det der er gratis. La oss se litt på kursmateriell. Alt kursmateriell er altså gratis, og det gjelder kompendium og øvinger og løsningsforslag. Og det jeg laget nye versjoner for hvert år. For at det blir litt bedre for hvert år, ordner litt rett opp litt småfeil og gjør litt endringer. Både under kursets gang og for ettertiden, last ned materialet til din PC lokalt. Da har du liksom det komplette kursmateriell. Og da kan du bruke det her som et oppslagsverk med senere. For som sagt, allerede nå til høsten, men også til våren og neste år, senere årskurs, vil dere få bruk for dette kurset. Jeg vil nesten påstå at mattekurset er det som flest av dere får bruk for oftest. Uansett om dere er logistikere, revisorer, økonomer, så trenger dere det vi lærer i matte her i svært mange fag senere i studiet, og ikke minst når dere kommer ut i arbeidslivet. Alt fra derivasjon, prosentregning, finansmatematikk, bestilling på lager som har med supply chain å gjøre, generalbudsjettligninger som har med makroøkonomi å gjøre. Dere trenger det senere. Og som sagt, videoer, de har vi fire av. Hvis dem av dere som har det her i PDF-form, så ser du at alt som står med sånn lyseblå ramme, det er kanskje veldig vanskelig å se det, men det er lyseblå ramme, og da kan vi bare trykke på den hyperlinken der. Og så trykker vi da på forelesningen. Da kommer vi hit nå. Og jeg skal bare si nå at hyperlinkene fungerer, for jeg skal starte helt på begynnelsen av første siden på Himoldex, siden det er så mange som ikke har hørt om dette her før. Så vi skal bare gå fort gjennom det nå, og så skal vi gå gjennom detalj for detalj. Ganske snart. Og vi har kortvideoer, de 10 minutterne, og løsningsvideoene, de har vi ikke hatt løsningsvideoer enda, for det at det er jo dere som sier fra til meg hvilken videoer dere vil ha løsning på, og så legger det ut. Så det er ikke aktuelt før vi begynner med øvinger, som blir neste uke. Så den er tom foreløpig, det vil si jeg skal jo laste opp dagens forelesning i kveld, slik at dere kan se det i kveld. Så den blir fylt opp ganske snart. Kort videoen her har jo 81 videoer har jeg laget i sommer. Og jeg kommer til å lage litt over 100. Kanskje 110-120. Som siste 20-30-40 skal jeg lage noe i høst, så jeg ligger en del kapittel foran dere. Så det betyr at allerede nå så kan dere gå og se på kort videoene.
Løsningsvideoene tom, og informasjonsvideoene tom, foreløpig. Men det kan jo være alt fra promovideoer til at folk har lyst til å få råd på hvordan kalkusen fungerer. Hvordan finner du fakultet? Lurer på det, så kan jeg lage en video som viser hvordan det gjøres. De fleste informasjonen, I hvert fall den viktige informasjonen, den blir lagt ut på et sted som heter Fronter. Fronter, det det samme som det et sted som mange skoler bruker for å legge ut kursmateriell. Altså det det såkalt LMS, altså Learning Managing System, eller hva det heter. Der kan vi også legge ut beskjeder. Men erfaring viser at om vi legger ut en beskjed der, så går det en uke eller to før studentene liksom har absorbert det. Men hvis de legger det på Facebook, så går det sånn. Derfor så har vi det kurset her, og mange andre kurs, et ekstra tilbud til dere studentene. For at selv om alt står på fronter, for det du vil, alt det viktigste, så har vi så mange flere muligheter i Facebook, og det går mye raskere å spre informasjon. Derfor så har vi laget det ekstra tilbudet med en Facebook-gruppe, og la oss se litt på den. Den ser sånn ut. Så hvis vi bare går inn på Facebook, kan alle gjøre det hvis dere online nå, og så skriver vi her i søkefeltet øverst, hvis dere ser dette, så skriver vi i søkefeltet bare MAT100, altså kurskoden. Og når vi på MAT100 da ser du at den øverste hitten her, som public group, HIMOLDE-MAT100, så går vi på den. Og det en åpen gruppe som dere gjerne kan bli medlem i. Så her kan dere bare edde hele gjengen. Sånn. Her ja, røste på. Du ser for å ta en og en, så tar jeg bare hele gjengen. Add all. Confirm. Og ja, jeg tror det nesten mer enn det Facebook-greier å gå over nå. Sånn. Så tar jeg add all en gang til. Confirm. Ja, bra. Add all, confirm. Så skal jeg ta add dere andre ganske snart. Jeg skal bare vise dere hvordan det fungerer. Her legg inn, her var det vi startet i Kristiansund i går. Så her har jeg et bilde derifra. Det fordi at vi har tilsvarende kurs i Kristiansund, så de av dere som ønsker å følge undervisningen der i tillegg til Molde, eller i stedet for Molde, velkommen til å bare ha øvingsopplegg i Kristiansund også. Jeg tror det på onsdag og fredag i Kristiansund. Da har de første kinovisning med videoen av forelesningen. De to første timene, og så har de øvingstimer, sånn som her i Molde. Så om du vil komme i Molde eller Kristiansund, eller begge plasser, det kan du for så vidt bestemme selv. Og her ser du at de legger ut mye informasjon. Og her promoterte de det der informasjonsmøte jeg hadde i Kristiansund i går. Da liksom laget jeg en liten promo-greier da. Og her, for eksempel, her la jeg ut 20. august, så ble jeg ferdig med kompendiet. Da promoterte jeg det på Facebook-siden og sier at nå kan dere laste ned, for sånn ser kompendiet ut. Og sånn ser det ut i virkeligheten, skal jeg ta seg. Og da kan dere bare trykke på en sånn hyperlink her direkte. Jeg tror det var en som spurte her oppe et sted. Om vi skal da, så lager jeg bare en hyperlink direkte her. Og da blir vi kastet direkte til Facebook PDF-en. Direkte fra Facebook-gruppa. Og her ser du at vi var på jakt etter hjelpelærer i Kristiansund. Vi utlyste en stilling. Og der er en sette Terje Bakke Kristiansund som er lærer der oppe og skal ha med seg en hjelpelærer. Og så tok jeg og utlyste tilsvarende stilling her i Molde. Og jeg har fått veldig mange gode søknader, så vi får kjempegode hjelpelærere. Sånn. Og så har, ja, og så har jeg bare, ja, og her var 22. juli, så ble timeplanen klar, så da la jeg det ut. Så vil jeg vise dere en liten ting, som jeg ganske fornøyd med. Skal jeg bare ta og edde noen folk her i. For nå tror jeg har fått en del igjen. Sånn. Sånn. Og der.
Nei, får se. Nei, noe feil. Der er det. Sånn, og så trykker jeg på Add All. Confirm. Jeg vil heller gå på, vi har en tilsvarende gruppe, mattegruppe i Facebook-gruppe i forkurset som vi hadde, og der har vi liksom mer reelt innhold da, sier vi. Og her typisk. Noen som lurer på oppgave 205C, står det. For det at det, du kan enten spørre med privat på chatten, hvis dere vil, eller dere kan bare spørre offentlig på den gruppa. Men hvis dere ikke har lyst til å spørre offentlig, så kan dere bare spørre med privat. Men da kan det hende at de svarer publik, slik at alle får se svaret. Og da sier det at, ok, lurer du på oppgave 205C, prøv først selv, samling deretter med mitt løsningsforslag. Og da legger jeg ut en sånn en, som det her. Og den her, den ser dere veldig godt på en PC. Kanskje litt dårlig å se på projektoren her. Men det ser veldig godt ut på en PC og på et nettbrett, eller hva det skulle være. Så det jeg gjør faktisk, det at jeg sitter og skriver med vanlige papir og blyant, og så legger jeg det her bare på bordet. Skal vi se? Jeg vil bare legge det sånn da. Legger det her på bordet, og så tar jeg mobilen min, og så tar jeg bildet av det jeg skriver, og legger det på Facebook. Så dette her et rent bilde. Så sånn kan vi kommunisere, at du tar opp bare mobilen din, og tar bildet av det her, og lurer hva det jeg har gjort feil her, dette riktig? La oss vite et eksempel på det her. Ja, her har jeg gjort det samme igjen da, for noen lurte. Og så, og her ser du da at, her var noen som lurte på om oppgave 305B. Kanskje har dere noen ideer eller tips, og da ser du til 10 kommentarer. Og da ser jeg først at du kan se på side 46 i kompendiet, og der lager jeg en løsningsvideo. Og da lager jeg bare en link på den, sånn. Jeg skrur bare lyden i på den her. Og da tar dere på fullscreen. Og så en viktig ting, helt avgjørende. Nede til høyre, så det et tannhjul. Og det har noe med kvaliteten på YouTube-videoer å gjøre. Og da må vi minst ha 720 HD for at dette skal funke på en god måte. Og da vil dere se det som står her nå. Og det ikke sikkert dere ser det så godt nå, for dette en elendig projektor det vi har her, og skal sannsynligvis byttes ut ganske snart. Men på PC-en deres, med HD-kvalitet, så blir dette her kjempebra. Så ikke glem å skru på HD her nede, altså minst 720 HD, da får dere god kvalitet. Og her hjelper dere, det en typisk løsningsvideo på 5-6 minutter, for det var en som spurte om 306B, da kan jeg enten så bare skrive det på ark og ta bilder med mobilen og sende inn, det en måte å gjøre det på, eller hvis det mye sånn prat som bør være med, så lager jeg en video. Og her var det litt kalk i sitt i bildet, ser dere. Og det litt vanskelig å ta bilder av det. Ja. Derfor så lager jeg en video. Så hvis dere synes dette her bra, gi meg noen likes. Så det det her jeg sier da, on demand, altså jeg lager løsningsvideoer på bestilling. Eller jeg lager løsningsforslag på bestilling og scanning og tar bare bildet. Det kan dere bestemme. Slik at måten det her skjer på, da at dere bare enten, dere bare sender meg en spør bare på Facebook-gruppa, rett og slett. Enten privat, eller offentlig på Facebook-gruppa. Dere bestemmer. Sånn, og her en ny løsningsvideo. Og her ser du at det noen som lurte på deg, så tar de bare bildet her, ser du. Og det funker ganske bra. Og da lager jeg her et løsningsforslag. Og selv om det ses veldig dårlig ut nå på skjermen der, på projektoren her, så er dette veldig bra å se på en PC og et nettbrett.
Så var det en ting til, ja, og her har jeg promotert det da, at vi skulle gå gjennom en eksamen, og her var det også noen som lurte på. Og her ser du noen som skannet inn, kjempebra løsning, og da får du som regel en like med meg, altså. Så det jeg ønsker, det da at når noen lurer på noe, poste på gruppa vår, og så venter jeg litt, slik at jeg håper at noen av dere studentene kan hjelpe andre studenter, og så gir dere bare en like eller noe sånt. At si at dette var bra, og dette i orden, og dette riktig. Og hvis det tar lang tid og ingen svarer, så kan jeg gi svaret. For da kan hende at det såpass vanskelig at ingen har fått det til. Da svarer jeg enten på video, eller med mobiltelefonbildet. Ark og blyant. Så sånn ser første sida ut. Nå jeg på side 19 i kompendiet. Det bare et skjermdump, som det heter, av sida vår. Så går jeg på side 20, og da ser vi det at vi skal gjøre det her live, vi skal til å si etterpå. Men hvis vi går på side 20 i kompendiet, så ser vi det at når vi går på matterommet vårt, altså vårt fag, så ser du at alle fag har fire knapper. Det disse fire knappene på siden her. Der våre fire knapper. Og det beskrivelse, det der vi det jo bare dette her, der det står at hva det kurset går ut på. Materiell for kurset, da blir vi kastet til den åpne delen av fronter. For mitt kurs da, og mange andre kurs, har vi åpnet opp slik at du kan gå inn i fronter uten passord og uten brukernavn. Og dere har jo også det da, så da er det i hvert fall greit, men du trenger faktisk ikke det for å kunne få tilgang til rommet vårt, der kompendiet ligger, øvinger ligger, løsningsforslag, formelsamling og tidligere kursmateriell. Og ikke minst gamle eksamensoppgaver. Knapp nummer 3 er video. Video, og der har vi som sagt fire typer video. Det skal vi se konkret på etterpå. Og så siste Facebook-knappen, da er det bare en link til Facebook-gruppa vår. Så går vi på side 21 i kompendiet. Når vi trykker på materiell for emne, altså når vi trykker på den knappen der, materiell for emne, da var de kastet ut i det åpne fronterommet. Og det åpne fronterommet i vår sammenheng ser sånn ut. Og da skal vi ta og forstørre den her litt opptry hvis det går. Og på siden her så har vi da info, kompendium, og der ligger kompendiet, øvinger, og det er tomt foreløpig da, og løsningsforslag, og så legger jeg ut formelsamling her, cirka midt i semesteret, og ikke minst gamle eksamensoppgaver 900. Der ligger de fire eller fem siste eksamensoppgavene som er laget med. Jeg har ikke laget så mange da, for jeg relativt fersk her i det. Vi begynte i fjor og fikk fast ansettelse da, så jeg relativt fersk. Men jeg har noen få eksamener, fire tror jeg det, og dere blir alle femte da. Og da kan vi gå inn der og se på de gamle eksamensoppgavene, så dere har en feeling med hva som forventer dere i desember, og det ligger komplett løsningsforslag. Så går vi på side 22 i kompendiet. Det det vi har sagt før da, at vi har en Facebook-gruppe. Og når dere tar bilder med mobilen da, og ser at ja, hva galt her, jeg skjønner ikke hvorfor de får feil svar, da ser du at hvis dere tar bilder av det, så kan de gå inn og sette en ring rundt og peke spesifikt på hvor feilen er. Det er fullt mulig. Ta bare mobilen, ta bilder av hele arket, poste på gruppa, og jeg kan gå inn og pinpointe hvor feilen ligger han, om det er noe som er feil. Eller dere kan bare spørre, er det her riktig? Så kan de gå igjen og sjekke. Ja. Hva dere tror om det opplegget her? Høres det bra ut? Bra.
Så bruk gjerne alle disse mulighetene vi har. Og det noe dere vil justere eller noe sånt, så bare si dere fra på Facebook-gruppa, eller bare si fra på øvingstimene. Så kan vi justere oss. Det noe sånne umiddelbare ting dere tenker på? Dere har lyst til å... Skal vi se, jeg kan da prøve å adde folk nå da, på den gruppa. Skal vi se. Det var forkurset, det, ja. Og du ser det mange kurs ved Høgskolen i Molde som har Facebook-gruppe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i hvert fall. Sånn. Der, ja. Og så tar jeg Add All. Sånn. Og så går jeg på 100. Og så vi der. La oss se på en gammel øving. La oss nå, eller det vi skal gjøre nå, det å gå inn på, her Himmelex. Det det første siden. Og hvis dere på PC nå, eller på mobil for så vidt, jeg tror det også funker, eller på nettbrett, så gjerne bli med sammen med meg nå. Gå inn på første siden, og nettsiden selvfølgelig himmelex.no. HIMoldeX.no. Og når dere går inn der, så dette første siden. Og da hvis vi ser her, at her ligger de 10 siste videoene på siden her nå. Så her, på siden her, der de 10 siste videoene som blitt lastet opp i dag. De jo helt fersk. Og det i Bøk 610, det finansregnskap. Og så hvis du bare trykker på en link her da, så ser du at da kommer du... Ja, da ser du at det var en helt annen fag da. Det finansregnskap 3. Eller her, det IDRE 720. Det ser sånn ut. Det et annet fag, et annet rom. Og her et programmeringsfag. Så i IT. Og når vi laster opp så timene her nå, så blir jo vi øverst, og så videre. Til venstre her, så ser du at vi har totalt 44 emner som ligger der. Og hvis vi trykker på de 44-tallet her, så en liste over rått og røte av alle fagene som ligger der. Men av de 44 fagene som ligger på HIMoldeX, så det bare 25 som har video. Men det ganske mange, faktisk. Så hvis vi går på der 25 emner har videoforelesninger, hvis vi trykker på 25 da, da får vi liste over de kurser som har video. De aller fleste har bare vanlig 45 videoer, men også en del begynner med kort video. Og vi blant de første. Så da kan vi for eksempel gå ned på vårt fag da, som matte 100 i matematikk. Da trykker vi bare her nede, og da kommer vi til rommet vårt. Så da vi på vårt rom. Og da har vi disse 4 knappene her, som vi har snakket noe om. Og da sier her nederst, noe du lurer på, adresserer spørsmålet på vår Facebook-gruppe. Og det har laget et kort video av hele pensumet. Men ok, la oss se på knapp nummer 2, som materiell for emnet. Da vi her. Sånn ser det ut. Og da har vi til venstre margen her, så har vi det vi trenger. Kompendium. Det ligger her. Så her kan vi bare laste ned det gratis. Ha det gjerne lokalt på PC-en. Slik at dere har en lokal PDF-versjon også, for senere. Det jo gratis. Så kommer det i løpet av helga, jeg skal hjemme og lage en senere i kveld. 200 øvinger, så den foreløpig tomna, men den kommer som sagt ganske snart. Jeg skal si fra på Facebook-gruppa når den ferdig, så dere kan laste den ned. Og løsningen også da tom, og formelsamling også tom da, men den kommer omtrent midtveis i kurset. Men eksamen, den ikke tom, og den ser sånn ut.
La oss se på en eksamen. Et eksempel på en eksamen. Det her fra en eksamen fra I fjor, desember I fjor. Så det omtrent en, og da ser vi det at her det 4 timer fra 9 til 1. Og her hjelpemidlene. Jeg vet ikke om dere ser dette her, det kanskje litt lite, men det KD, så står for Kalkis data, altså dere har lov å ha data inn på. Så lenge, litt for enkle sak, så lenge devicen ikke online, så ting ok. Så lenge det en vanlig Kalkis. Kan gjerne være avansert, så lenge den bare ikke online. Og formelsamling, som lov å skrive I, husk på det. Det 11 sider, pluss et vedlegg, og det bokmål. Og her generelle råd. Skriv rett inn. Ikke bruk så mye tid på kladding. Det bare et råd. Men hvis dere ønsker å kladde, at dere synes det best, så bare fortsett med det. Det helt I orden. Men det helt I orden jo hvis dere vil det, bare skrive rett inn på eksamen, og så får dere bare et nytt ark. Hvis det ikke blir feil, så bare kast dere det arket, eller legg det til sides. For dere får selvfølgelig nye ark med eksamensvaktene. Ja, og dette året så var det totalt 5 oppgaver da. Og her oppgave 1, og det faktisk noe vi skal se på, og som vi så på I forkurset. Det var noe vi skal se på når vi begynner nå, kanskje senere I dag. Og det var noe vi fikk på øving 1 eller 2, og vi fikk det på eksamen. Ikke samme oppgaver, men en beslektet oppgave. Opp med han alle som skal studere økonomi I en eller annen form. Det en god gjeng av dere. Dere skal neste år, tror jeg, ha et fag som heter mikroøkonomi, og deretter igjen et fag som heter makroøkonomi. Hva som kommer først og siste av det der, det jeg ikke helt sikker på, I forhold til hva som på vår semester og hva som høst. Men dere skal ha det, begge de fagene, mikro og makro. Dette her et eksempel hentet fra makroøkonomi. Men algebraen bak den ligningen der, den like aktuell for dere petroleumslogistikere. Og logistikere generelt. Men jeg henter det eksempelet der slik at dere ser at faktisk så kan den tilsynelatende abstrakte teorien brukes til noe fornuftig. Og her noe som heter generalbudsjettligninger. Og under en viss modell så har vi det at C-en gitt ved det her, og X-en, som vi har noe med eksport å gjøre, gitt ved det her. Og alt blir forklart her, så dere trenger ikke å vite noe om mikro- og makroøkonomi for å gjøre den oppgaven der. Så algebraverdien I den oppgaven der minst like verdifull for dere logistikere som det for økonomer. Så det kjempeverdifullt for dere logistikere å også gjøre den økonomioppgaven der. Og av og til så blander jeg dette her, det I den forstand at jeg lager økonomioppgaver knyttet til logistikk. I økonomi så det noe som heter elastisiteter, og kanskje den mest kjente elastisiteten priselastisitet. Så sier noe om følsomheten. Altså om du skruer opp veldig mye prisen på en ny iPhone 6, hvis den blir ekstremt dyr, da det få som kjøper den. Hvis den nye iPhone 6 blir kjempebillig, råbillig, for de har funnet en bra måte å produsere ting på, så det mange som kommer til å kjøpe den. Så det har selvfølgelig en prisfølsomhet. Og et mål på en sådan følsomhet priselastisiteten. Men det mange forskjellige priselastisiteter, ikke bare pris. Det kan være inntektselastisitet, eller det kan være følsomhet på I hvor stor grad kan trafikkvolumet være avhengig av hvor god eller dårlig veistandarden Og det har jo noe med logistikk og transport å gjøre. Så vi kan også lage elastisitetsoppgaver, som dere tror kanskje mest forbundet med økonomi, lage det relaterte transport og logistikk. Og det har jeg gjort. Og sånn kommer jeg til å fortsette med. Og for dem av dere som har forkurset, så kjenner dere litt igjen det her, at da skal vi... For vi gikk gjennom litt av den oppgaven her da. Da skal vi vise at revenue som bruttonasjonalprodukt til et land gitt ved dette uttrykket, der vi har definert at en såkalt
inntektsmultiplikator, gitt ved det uttrykket her, og vi skal utlede den ligningen der. Det betyr at det en sånn visat-oppgave. Dere blir kanskje redde nå når dere ser dette der, men jeg håper da at vi kommer til det punktet der dere sier at dere liker sånne visat-oppgaver, for da vet vi jo svaret. Og jeg skal vise dere gode teknikker på hvordan vi kommer frem til sånne ting. Neste. Det her også noe jeg har skrøtet mye av, nemlig for dem av dere som logistikere og skal gå på supply chain management. Hvor mange av dere som logistikere opp med hånd? Ja, det en god gjeng av dere der. Ikke sikkert dere har oversikt over alle fagene dere skal ha, men opp med hånd dere som skal ha faget SCM introduksjon til supply chain management. Høyt opp med hånd. Ganske mange det Da kommer dere blant annet borti det her, den oppgaven her nå, som dreier seg om det faktum at det å ha varer på lager koster penger. Så da spørsmålet for en logistiker, eller for en supply chain managementer, hvor mye eller hvor lite skal du bestille i slengen? Skal du gjøre kjempestore bestillinger, og så bare ha det på et lager, og så gjør du en bestilling i året, og så that's it? Eller skal du bestille kanskje hver 14. dag eller kanskje hver uke og ha et Mickey Mouse lager bare. Men da må du bruke mye energi og tid på liksom å bestille hver uke. Så hva den beste måten å gjøre det på? Skal du ha det en gang i uka, en gang i året, en gang i måneden, en gang i halvåret? Og den der problemstillingen her betrakter vi algebraen bak. Så hvor mange enheter skal vi bestille i slengen, der Q er antall enheter, når totalkostnaden gitt ved det her, at dette lagerkostnaden og dette ordrekostnaden, da det en formel som heter Economic Order Quantity, og den ser sånn ut, sånn som ligning 32. Det ikke sikkert at dere har hørt om den formelen der før, men dette en verdenskjent formel i den businessen der, i den bransjen. Det I blant annet ønsker I det kurset her, det at dere skal vite hva som foregår behind the scenes. Hva bakgrunnen til den formelen der? Slik at når dere ferdige med kurset her, og samtidig også introduksjon til supply chain management, så, og dere blir stoppet på gata, og noen spør dere, ja, hva bakgrunnen til den formelen der? Hvor kommer den fra? Og de større spørsmålet, vet du hvor den formelen her kommer fra, så ønsker jeg at dere skulle kunne svare ja på det spørsmålet. Vi vet hvor den formelen kommer fra. Det ett av formålene til dette kurset. Da ikke dette her noe abstrakt dere regner på, da dere ikke vet hvor opphavet til denne formelen stammer fra. Når dere vet faktisk både begrensningene og forutsetningene til denne formelen. Og det her kan jo være noe med dere som har med logistikk å gjøre. Det kan være for eksempel hvor mye eller ofte skal bestille I forbindelse med varer ut på en oljeplattform, for eksempel. For der jo supply-båter som går. Skal vi ta blassefulle båter med kjempemye varer og laste det på lagret på plattformen? Eller hvor ofte eller hvor mye skal vi ha med da? Det kan være en problemstilling. Dere som økonomer, dette her har jo med økonomi å gjøre. Vi ønsker jo å få lager- og ordrekostnaden så lav som mulig. Dette et optimaliseringsproblem. Og hva det vi må kunne? Derivasjon. Vi må kunne derivere. Så behind the scenes for denne formelen ligger derivasjon. Søren, det her høres vanskelig ut, men det vi kan tenke på da, det da at faktisk, om vi går inn på, ser på videoene mine, går jeg litt forut for min tid da, og trykker på kort video, da får jeg en liste over alle mine 80 videoer som vi satt I sommer I 25 varmegrader og laget. Og så kan vi gå inn da, Søren, jeg fikk ikke tid akkurat den oppgaven med E og Q, skal vi se, skal vi ta og gå inn da, og se om det noe her. Se der, gitt.
har du to EOQ-formler, kortvideoer, så hvis du trykker på den der, 305, som har med EOQ har nå to stykker, kan se på den første da, trykker vi her, og sånn, og så må vi ikke glemme å ha på HD. Så ser vi her at her utleder i den EOQ-formelen. Så her har jeg laget en 10 minutter i, så hvis dere har trøbbel med en oppgave der, gå og let i kortvideoen og se om kanskje finner noe lignende. I hvert fall en beslektet sak. Se gjennom den videoen, og så regner jeg gjennom. Så tilsvarende finnes i kompendiet. For kortvideoen, de er bare en videoversjon av denne. Jeg har videofisert hele med greia her, faktisk. Og her ser vi videre da, at vi har det med elasticitet da. Det snakker vi om. Elasticitet, da går vi tilbake igjen til økonomer. Men det har jo også noe med logistikere å gjøre. Det kan være transportelasticitet, volym. Og der har jeg laget 1, 2, 3, 3 elasticitetvideoer. Så hvis du synes det er vanskelig, ras gjennom dem. Det er jo bare 3 ganger 5 minutter, et kvarter. Eller kanskje 3 ganger 10 minutter, det varierer litt grann. Så har du en kjempegodt grunnlag for dette. Og så kan vi gå tilbake til oppgaven vår, eksamensoppgaven eller øvingsoppgaven, og se om vi kanskje får det til da. Eller hvis du ikke gjør det da, post det på Facebook-gruppa, jeg får ikke til oppgave 3B, har du noen tips? Altså kanskje jeg lager, skriver det på ark, tar bildet med mobilen min, klikk, post det ut, og hvis det fortsatt er litt vanskelig, kanskje lage en løsningsvideo. Dere bestemmer. Eneste trenger, det er et lite hint. Så går vi videre på eksamen her. Og da, her har vi et konkret eksempel da, fra en bedrift som driver med dekk. Og da også hvor ofte, eller hvor sjelden skal de kjøpe inn dekk. Og da, la oss se på en oppgave her. For først gjør vi da teorien, og så gjør vi det her. Øverland dekk og bil selger dekk til personbilmarkedet. De selger 100 dekk i måneden. Lagerkostnaden er 150 kroner per dekk per måned. Bestillingskostnaden er 1850 kroner per bestilling. Så bare det å gjøre en bestilling, for det krever en del administrasjon og sånne ting, så har du en grunnkostnad på 1850 kroner for hver gang du gjør en bestilling. Bestillingskostnaden er 1850, ja. Altså, derfor så har vi D, S og H, som er størrelser som dere vil bli kjent med etter hvert. Og da står det. Vanlig praksis hos Øverland dekk og bil er å bestille 100 dekk om gangen. Det vil si én bestilling i måneden. For de selger jo 100 i måneden, sånn grovt sett. Og da bestiller de en gang i måneden. 100 dekk. Og så skal vi finne ut den totale kostnaden da. Så kommer oppgaven. Skal vi se. Du blir ansatt som innkjøpsansvarlig hos Øverland dekk og bil. Du forklarer til sjefen at du mener at størrelsesorden på 100 dekk i måneden ikke er riktig, og at kostnaden kan reduseres ved at det bestilles mindre antall dekk per bestilling. Altså mindre enn 100 i måneden. Det er det du påstår. Før sjefen går med på å endre ordrestørrelsen, vil hun ha tall på bordet. For de har bare fulgt gammel vane, eller gammel uvane. For de har gjort det i 10 år. Og da kommer spørsmålet. Hva slags ordrestørrelse bør firmaet ha for å minimalisere? Og så hvor mange dekk må de bestille i gangen? Og hva er kostnaden da? Og da kan vi etter hvert da bare gå og se om vi finner... Kan vi se om vi finner løsninger på det her? Kanskje A, B, C, D, F, G, H, I, tror jeg det var. Der. Og det vi da gjør, vi lager
formlene I oppgaver, gjorde generelle teorien I oppgaver foran, og så kom vi fram til formelen E og Q-formelen, som altså E, O, Q, som altså, ofte blir det også kalt Q-stjerne for det optimale, som var kvadratrota av 2ds delt på h. Det var en generell formel som vi fant ut I oppgaven foran. For da gjorde vi en generell teori. Og så anvendte vi den lager- og kostnadsteorien på spesifikk bedrift, Øverland, dekk og bil. Og de har 100 dekk I måneden. Det koster 1800 kroner hver gang de gjør en bestilling. Og 150, det var lagerkostnad per dekk per måned, ja. Bra. Ja, men da setter vi inn det, da. Og da sier teorien at da skal man bestille 50 dekk I måneden. Og hvor ofte man bestiller dekk, da? Hver 14. dag. Så hver 14. dag bør de bestille dekk I stedet for. For da får de en mindre lager. For det såpass dyrt å ha dekk på lager. En ting at de binder opp kapital, det en ting. Men en annen ting jo også at det koster å ha dekk på lager, for de har et så stort lager. Og de har en kostnad for å begynne med det, per dekk, per måned. Så den gamle vanen, så hvis du som nyansatt har vært logistiker eller økonom, for dette jo egentlig et økonomisk spørsmål, men det fletter sammen med logistikk, så legger du disse tallene her og denne regningen på bordet til sjefen. Og jeg helt sikker på at da kommer sjefen til å bøye. Ok, vi endrer rutinene våre. Vi bestiller 50 dekk hver 14. dag I stedet for 100 dekk I måneden. Neste oppgave. Her oppgaven I forbindelse med rente, for vi skal ha finansmatematikk, og vi skal sammenligne tilbudet fra DNB med et tilbud fra Sparebanken Møre, og sammenligne hva som gir beste betingelsene. Nå vi tilbake til økonomer. Men vi ser at vi fletter det sammen, da, for det at logistikken kan blandes fort sammen med økonomi for å optimalisere ting. Men her rendyrket renteoppgave. Så særlig aktuelt for dere som økonomer, og det her et eget kapittel som heter finansmatematikk. Neste. Og det her da I forbindelse med annuitetslån og serielån. Skal kjøpe leilighet, og vi sammenligner hva best. Det kan hende at dere jo I den situasjonen at dere skal kjøpe dere leilighet, kanskje den første, hva vet de? Og da spørsmålet, hvilken type lån kan være hensiktsmessig for dere? Serielån eller annuitetslån? Og de to lånene skal vi sammenligne og se. La oss si at vi tar jo 2 millioner og skal betale det tilbake I løpet av 30 år. Hvor mye betaler vi tilbake til banken I renta I løpet av 30 år? Jeg tror ikke dere kommer til å tro på hvor mye penger det men det enormt altså. Selvfølgelig avhengig av rentenivået, men det ganske mye penger det snakker om. Så nå har vi bare sett på en oppgave, og vi har allerede nå sett hvor direkte anvendelsene Så om 3 siste minutter før vi tar pause, for jeg tror at det vi gjør etterpå, vi tar 1 time etterpå I hvert fall, da vi starter å gjøre the real stuff, slik at vi kommer I gang. Fordi at vi har ikke noe øving I den neste timen, for vi har ikke noe øving enda. Så vil vi bare si en ting. Og dette var noe jeg sa til dere på forkurset. Da jeg sa noe om tidsperspektiver og motivasjon på hvorfor vi gjør det vi gjør. Jeg fysiker til vanlig. Jeg driver ikke hverken med økonomi eller logistikk. Selv om jeg begynner å kunne litt av det etter hvert nå, så det teoretisk fysikk jeg driver med fra dag til dag. Så jeg driver med kvantefysikk, så det for spesielt interesserte. En av dem som drev med fysikk for lenge siden, en som heter Wilhelm Røntgen. Han Wilhelm Røntgen, han oppdaget en type stråling ved en ren tilfeldighet.
Och han hade inte något namn på den där strålningen sig, så han kallade det bara X-ray, alltså den okända X-rayen. Okända strålningen som inte hade något namn. Och så kom en del blev han William Röntgen konfronterad med kompis han sine. Han har strålningen som han funnit, så det var ganska kul ut då. Man kan sörn kan brukas det. Och han William Röntgen hade inte en anelse vid det tidpunkten vad röntgenstrålningen faktiskt kunde brukas till. Not even close. Men han syns det var ganska kul. Idag vet vi vad röntgenstrålningen kan brukas till, men det tog kanske också efter ens persons död så kan forskningen till den personen komma till användelse. Så tidsperspektivet från vi uppdagar en ting till vi ser användelsen av det, tänk inte bara timmar eller dagar, det kan vara år. Det är inte säkert du får uppleva det, kanske du är i grava för det kommer till användelse. Låt oss se lite på vårt tidsperspektiv. Kapitel 1 och 2 och 3. Då är till synlighet kedlig algebra med bröckregning, faktorisering, fällesfaktor. Och vi kan spöra spörsmålet, vad är vitsen? Derivation, vad är vitsen? Och ingenting av dessa uppgaven här som jag har visat er kunde vi ha gjort utan de tillsynelatande kedliga tingen. Slik att i vårt tidsperspektiv så hoppas jag att för vi tar examen i december så har hoppas jag att allt det vi har lärt så inser vi att ja, det är faktiskt en vits och poäng med detta här. Och vårt tidsperspektiv är kanske inte någon dag men kanske någon uka. Så vi i alla fall ger det ett par uka för vi ser att okej, det här med fällesfaktor och bröckregning det var inte så dumt allikevel, vi trängde. Nästa timme startar vi på the real stuff. Och tar vi oss.